Nå var en tur ned I sentrum for å sjekke julestemningen og se hvordan juledekorasjonene ser ut. Tidligere om årene har det vært I mestelaget med juledekorasjoner I en by som har problemer med å betale rentabassikker. Men nå I år så synes jeg det var voldsomt lite. Dette juletreet her, det sikkert ikke kommunalt engang, det sikkert bar som har satt opp. Hvis noen synes at det derene som står I London, det norske juletreet ser ut som en agurk, så ser man dette her ut som en ekstra dårlig rotten agurk, for den jo rød. Agurker og juletreer skal ikke være røde. Vi gikk ned på plassen, der var det en brandbil, eller ikke helt hva som skjedde. Jeg tror ikke det var store greiene. De lager så mye mat, så hadde jeg gjerne tatt fyr I en smultgryd eller noe sånt. Det var I hvert fall ingenting å se. Og på plassen var det relativt lite julelys I forhold til tidligere. Jeg hadde sagt at denne med relativt fine lyssleden her da. Men en, ikke sånn 10 eller 20 av de, nei en. Men som sagt altså, Merida jo en veldig fattig by. Så det jo lurt å bruke pengene på de fattige I stedet for på juledekorasjoner. Så det blir litt mindre for hvert år som går. I fjor var det noe riktig mye mer enn dette da, men for to år siden da var det jo helt sinnssykt. Da synes jeg det var alt for galt å ha så mye lys og så mye dekorasjoner. Her på plassen har de til og med en gang I tiden vært skjøytis om vinteren. produsert av en svært kjøleaggregat. Så isen den tinte jo på 5 minutter når de slo av det da. Det også kostet for mye for byen, synes jeg. Belysningen på ajudamentoen jo til stede, men ikke samme grad så tidligere. Det har vært mye mer lys der og tidligere. Puerta de Villa, der så det I hvert fall fint nok ut. Selv om det også mye mindre dekorert enn tidligere. Men jo ikke jeg så veldig glad I disse juledekorasjonene, det en helt annen ting. Nei, jeg vil bare ønske dere alle sammen en riktig god jul hvis vi ikke snakkes før jul. Ha det riktig godt. If you don't have any art, you're pretty much lost.